Ja. Hei og velkommen til en ny vlogg på vår kanal. Vi tenkte at vi skulle vlogge litt i dag, så da kan dere begynne på det vi skal. Ja, vi skal kjøre Maja på jobb, og så skal vi på senterentur fordi vi skal kjøpe en bursdaggave. Vi har allerede lagt en video i dag, siden jeg har farget håret. Se, så fint. Det er faktisk like mørkt hår som meg nå. Ja, så nå har vi like hårfarge. Så det er veldig gøy. Så nå skal vi ut og se hvor mange som ser det. Ja. Og så skal vi da sikkert da kjøpe litt middag, og egentlig bare slappe av i kveld. Ja, ha faktisk fri begge to. Samtidig, for en gang skyld. Det får i hvert fall ikke på en fredag. Så bare å bli med oss videre på dagen, og så håper jeg at dere liker vloggen. Ses vi senere. Nå har Jenny vasket litt sengeklær, eller sengetøy. Og så skal vi snart ned til byen, og så skal Maja på jobb. Skal vi shoppe litt. Så får vi se hva dagen bringer videre. Og det snøer til og med i dag. Ja, det gjør det. Ser dere her? Altså, det er hyggelig med snø, men det er liksom... Ja. Kan godt slutte å snø også, egentlig. Oi! Da, vet du! Nå kan jeg nesten få vise Maja at ikke jeg er elendig til å ta ikke hår. Ja, det kan være. Da, vet du, er vi på vei ned til byen. Kommer jeg skrakla bak der etter å ha skittet jakke 50 ganger. Ja. Men nå... Vi har ikke klær, vet du. Ok, skal vi sjekke om jeg har fått et kjærlighetsbrev i postkassa denne gangen? Jeg venter fortsatt på det. Nei, ingen kjærlighetsbrev. Nei, ingen fikk kjærlighetsbrev. Jeg venter faktisk på kjærlighetsbrev. Dessverre. Og du gjør det. Så nå stikker vi ned. Maja gleder seg veldig til jobb. Ikke sant? Klar for det. Klar for det. Da er vi på senteret, og nå er Jenny bare en liten tur på do, og så skal vi begynne å liksom shoppe litt, skal spise litt, tenkte vi. Og så se hva vi finner i gave. Så ja, nå er jeg ferdig på do. Klar for litt shopping? Ja, da skal vi kjøpe gave. Yes. Jeg har til og med fått en liten ønskeliste på telefonen her nå, så nå får vi se hva det blir til da. Ja. Hva synes du, Maja? Hallo! Nei! Du ble ikke så gøy! Ikke sant! Synes du ble bra? Ja! Dæven! Det kledde du! Takk! Dere to, altså! Og du vet det! Du bare, bitch, hør her! Se hvor flink jeg er! Ja, jeg synes du var flink. Det er litt... Nå var det like. Ja, det er helt likt hår faktisk. Jeg liker svart farger. Du har jo klept deg også, herregud. Det er deg. Så du skulle skinne deg. Ser du det? Da har vi kjøpt oss litt mat. Jeg kjøpte meg serrano-skinke, og Stine kjøpte med club sandwich. Med kylling og, ja. Avokadoshake, og Stine kjøpte en supershake, ikke det? Det er en sånn energy-shake. Så nå koser vi oss. Det blir skikkelig dyrt. Fant du de? Så fikk jeg to sånne her, vet du, jeg ikke liker. Jævlig kjære at jeg må kjøpe de også. Men hallo, her er det jo... Det er ikke mye store, er det jo. Radaren er utløst. Vennligst forlat bygningen gjennom utganger og nødutganger. Følg personalets anvisninger. The fire alarm has been activated. Please leave the building immediately. Use the exits and fire exits. Nå var jeg og Stine på senter en tur. Vi ble ikke ferdige med det vi egentlig hadde tenkt til å gjøre der, men brannalarmen gikk, som dere så. Og da gapp vi. Så da tenkte vi at det var nesten lettere at vi bare drar. Så nå drar vi ned til XXL og til Rema 1000, for nå skal vi handle litt middag og resten av gaven til Anita. Så får vi heller bli med på det. Siden det her, det gadde vi ikke mer, for å si det sånn. Hvor ble jeg av Stine av nå? Det her var han. Nei, det går fint. Vær så god. Fy faen. Det ramlet ned med. Fikk det på film. Nå er det
Shopping! Shopping, shopping! Kjølig. Nå går vi inn. Snakker! Hva? Har vi finnet noe, Jenny? Det var kjempefint. Ja. Blir fine. Ja, jeg tror hun vil ha litt strammere. Ja, da vi på Rema skal handle middag, og vi aner ikke hva vi skal ha. Jenny, har du et forslag? Nei. Skulle gjerne spørre dere, men det funker dårlig. Så ja, nå prøver vi å finne ut noe å ha til mat. Det er jo ikke bare. Hva med skamp, Jenny? Ellers takk. Jenny tåler ikke skamp. Det var bare tull. Men ja. Oi, det var mange nuggets. Jævlig mye nuggets. Da er det litt helgeshopping. Smågodt. Har du noen ønsker? Bubblies, krokodiller, sånne. Det var jo ikke fokus i det hele tatt. Der. Nå skal vi bare gå inn på Lokstok for å kjøpe gavekort. Vi fant bare den ene singleten. Og så har vi den buksa i BrickBook, og så skal vi kjøpe deg et gavekort, siden hun ønsker seg gavekort til tatuering. Så da tenkte vi at det var en fin gave. Vi vet ikke helt hvor det ligger den. Så vi går, vandrer nå i Tønsbergs gater og prøver å finne Lokstok. Ser du det, Jenny? Jeg tror det er på hjørnet rett ovenfor der vi kjøper mat. Ja, det kan jeg da. Yes. Vi sitter på der da, vet du. Men jeg er så teit at de sier at vi skal kjøre helt inn. Det er ikke noe sted å parkere. Nei. Her! Da er vi hjemme fra vår lille shoppingtur. Så jeg tenkte jeg kunne vise hva vi har kjøpt på butikken. Veldig spennende. Vi skal ha burger i dag. Så jeg har kjøpt salat. Burgerbrød. Hamburgerdressing. Så har vi kjøpt smågodt. Det må vi jo ha. Og så søndag så tenkte vi kanskje at vi skulle ha egg og bacon. Så da har vi kjøpt sånn tomatbønner. Så har vi kjøpt sweet chili sauce. For vi skal tenkte også at vi kunne ha nuggets på søndag. Og så har vi også kjøpt pølsegryte. Sånn ferdig fra Rema 1000. Så har vi hva heter det, dere? Vi har sånn pitabrød, som vi tenkte vi kunne ha til. Og så til burgerne så har vi kjøpt mozzarella sticks, og så har vi løkringer. Burgere. Rødløk. Og en gigantisk pakke med nuggets. Så, det var vel egentlig handelen. Så var det den buksa her. Vi kjøpte i vinrød til Anita, siden det var en av tingene hun ønsket seg. Litt sånn sleng. Så kjøpte vi den her. Og så kjøpte vi en singlet med Visbeck XL. Og så kjøpte vi gavekort på Lokstok. Så håper du blir fornøyd med det. Vi skriver igjen i kort. Gratulerer. Så jeg vet ikke helt om vi skal lage middag helt enda. Nei. Kanskje vente litt, vi er ikke sånn kjempesultne. Så skal vi bare mekke litt mat, og så fortsatt litt uvant det her. Men ja, skal vi mekke litt mat, og så skal vi egentlig bare slappe av i kveld. Det er veldig rart å ha fri en fredag og egentlig være her, for det er alltid noe som skjer som regel når vi har fri. Så det er litt ærlig. Da har vi
laget oss mat. Så har vi laget oss burger. Og så har vi løkringer. Så har vi mozzarella sticks bak her. Har ikke så lett å se. Da, mye sånn. Mozzarella sticks. Og litt drikke. Så har vi litt grønnsaker til burgeren. Ja! Så skal vi kose oss. Yes! Da skal jeg og Stine snart gå og legge oss, men først må Stine ta oppvasken her. Se så flink hun er. Kjempeflink. 10 poeng til deg. Hvor mange poeng har jeg egentlig? 1. Jeg fikk jo ikke 10. Altså, her... 10 poeng er 1 poeng. Åh, ja. Så, så du må liksom ha 20 for å få 2 og sånt da. Oi, herregud, det er strengt. Nei, det er sånn det funker. Da skal vi legge oss, tenkte vi, i hvert fall i senga. Og jeg skal på jobb i morgen, og Stina er fri. Ja. Så, skal vi bursdag i morgen også, til Anita. Skal vi kjøpe bursdag til i dag? Ja. Så får vi se hvordan denne vloggen ender. Ja, så vi bare prates egentlig i morgen. Ha det bra for i dag. Nada! Nada! God morgen! Da er jeg snart klar til å dra på jobb. Klokka er snart 11. Jeg tenkte at jeg skulle dra litt før, fordi det har kommet sjukt mye snø. Og det tar sikkert litt tid å få vekk all snøen fra bilen, så tenker jeg at jeg skal være ute av døra om 20 minutter. Så da snakkes vi, og så snakker dere sikkert med Stine, for hun er fri i dag. Så da får han snakke med henne når hun... er klar. God morgen. I dag er det lørdag, og jeg ser at du er så vidt jeg pratet med Jenny. Hun kom seg så vidt jeg går på jobb i dag, fordi at det var veldig, veldig mye snø. Så hun satt seg nesten fast, og det var flere i området her som vi så knota veldig. Jeg skjønner ikke helt hva som skjer med brøytinga i Vestfold, for jeg synes de generelt er veldig dårlige til brøyte. De er nok ikke vant til at det kommer snø, så de, jeg vet ikke om de har gode rutiner på det i det hele tatt. I hvert fall så bruker de veldig lang tid på det, og det er litt sånn rart for meg, fordi hjemme og ja, det stedet jeg er fra, så er brøytingen en veldig stor del av vinteren. Så må de opp klokka 4 for å brøyte for at folk skal komme seg på jobb, så må de opp klokka 4. Sånn er, liksom, sånn er det bare. Så jeg vet ikke helt hva som er greia her, men i hvert fall så... er de ikke så veldig gode til å få gjort unna brytinga, så det synes jeg er litt rart. Men i hvert fall, hun kom så vidt på jobb, satt seg nesten fast, men det gikk bra. Så nå er det snart på plass. Jeg skal lage meg litt frokost nå. Jeg har fri, så det er veldig deilig til en forandring. Det er ikke ofte jeg har fri når jeg er i Tønsberg. Ofte så drar jeg hjem en tur, eller finner på noe annet når jeg har fri. Men vi skal jo på bursdag i dag, så da er jeg her. Så jeg skal ordne litt forskjellig, og så skal jeg også gjøre noe litt gøy litt senere, tenkte jeg, som jeg kan vise dere. Jeg skal også sminke meg, så ja, vi får se hvordan den dagen her blir, men vi tenkte i hvert fall at dere kunne følge med oss i dag også, siden gårsdagen tror jeg ble litt kort. Så da kan dere følge med på dagen i dag, og så snakkes vi. Da sitter jeg oppe på rommet til Jenny, fordi jeg tenkte at jeg skulle legge frem 3 antrekk, 2 eller 3, jeg får se litt, som jeg tenkte at hun kunne se om hun hadde lyst til å bruke i kveld. Jenny er en sånn type person som skifter flere ganger. Jeg bruker mye mer tid på sminke, mens hun bruker litt mer tid på klær. Og så fant vi ut i går kveld at det kunne være litt kult om jeg kunne legge frem 2-3 antrekk, og så kunne hun se om det var noen antrekk hun hadde lyst til å bruke. Så da tenkte jeg at jeg skulle gjøre det nå. Klokka er blitt... jeg er ikke sikker jeg har slutt å se. 13.38, så er det 10 år. Oi da. Klokka har blitt 13.38. Så klokka er litt for 13:30. Så jeg tenkte rett og slett bare nå skulle se litt i klesskap og skuffereskap. Og se om jeg finner noen antrekk som jeg tenker kunne vært fine til i kveld. Jenny er ikke slik glad i å bruke... kjoler og skjørt og sånn på vinteren litt, fordi hun føler ikke selv at hun synes at strømbukser er fint på henne. Så jeg tror kanskje vi må gå for noe litt mer bukser, eventuelt kanskje skjørt, men ikke kjoler, tror jeg. Jeg tror jeg dropper det.
Hun er jo ekstremt glad i behagelig plagg, og hun har mye slengbukser. Så jeg tenker at det må inneholde noen av antrekkene i hvert fall. Så nå skal jeg bare kikke litt om jeg finner noe fint, og så skal jeg vise dere etterpå hvilke antrekk jeg har valgt. Nå prøver jeg altså å gå igjennom den bukseskuffen hennes, og hun har jo tusenvis av slengbukser. Så det er jo egentlig umulig, men jeg synes den her er litt kul. Den er fra Big Book faktisk. Jeg synes den her er litt tøff. Det er jo en sånn slengbukse. Så jeg tenkte kanskje noe sånt nå. Hadde ikke det vært litt kult å få den her, og så tar hun for eksempel en body nedi da. Jeg tror det hadde vært veldig kult. Jeg prøver det. Litt fresh da. Hun er veldig glad i den hvite sånn. Kanskje skal jeg tørre å gå for gult? Skal man gå til å bruke det? Ja, da har jeg finnet ca. 3 antrekk. Så får jeg se om jeg bytter ut noe eller ikke. Nå har jeg faktisk vært veldig snill. Jeg har ikke tatt noe annet enn bukser. Så jeg tror kanskje det er det. Jeg kjenner jo igjen såpass at jeg tror det er noe sånt hun ville gått, eller sånn, du ville gått for bukse i dag. Så jeg tror jeg kjører litt safe der, men jeg kan i hvert fall vise dere hva jeg finner så langt. Jeg har finnet veldig mye fra Big Book. Jeg tror nesten alt er fra Big Book faktisk, men det er litt tilfeldig, fordi hun også har veldig mye klær fra Big Book og handlet mye der. Så det ble litt sånn i dag, men jeg skal vise dere hva jeg har valgt. Det første antrekket her har jeg valgt bare en vanlig litt dårlig fokus. Jeg har valgt en vanlig slengbukse med en sånn stripe på midten. Så det er en vanlig sånn med sleng. Og så har jeg valgt da en sånn bluse fra Big Book, litt sånn gammel rosa som hun ikke har brukt. Så den er kjempefin. Og så har jeg på andre antrekket valgt en body fra Big Book i gul. Har også da har valgt en litt sånn løsere bukse som da sitter liksom litt løs hele veien. Tror den sitter litt tightere i leggene. Jeg er litt usikker faktisk på den her. Synes den var kjempefin. Og så siste antrekket så har jeg valgt en body, også fra Big Book. Skal vi se, jeg tror, ja, lappen også er på. Hun har masse plagg som lappen er på, så det er jo litt dumt. Og så har jeg da valgt den buksa her som jeg viste dere. Litt usikker på den kombinasjonen her, i og med at den ser ut som det er 100% lik svartfarge. Og Jenny er litt sånn sær på det. At hun synes ikke det er noe fint. Så jeg er litt usikker. Jeg er ikke sikker på om jeg treffer med noen av antrekka. Men jeg får se om jeg bytter de ut før hun kommer hjem. Og jeg skal selvfølgelig si fra hvis jeg gjør det. Men sånn ser det i hvert fall ut så langt. Så får vi se om hun er fornøyd med noen av de. Det kan jo for så vidt også hende at hun velger den buksa med den toppen. Så altså, det kan hende at hun liksom endrer litt på det. Men det hadde vært veldig gøy hvis jeg treffer med noe i hvert fall. Så får vi se. Jeg kan prøve å få filmet reaksjonen hennes når hun ser antrekkene. Og så ja, så dere får vært med på det også. Jeg har også lagt frem litt smykker. Til det antrekket her så tenker jeg mest gull egentlig. Tror det kan være veldig, veldig kult. Og så har jeg lagt litt sølvsmykker på det ved det gule her. Og så tenker jeg at hvis du eventuelt vil gå for det antrekket her, så kan du velge om du vil ha sølv eller gull. Og det kan du selvfølgelig uansett, men at jeg liksom har lagt frem et forslag om sølv der og gull der. Så får vi se. I dag så har jeg litt god tid til å bruke god tid på sminka, og det elsker jeg. Jeg elsker å bare høre på musikk og liksom stå og bare, ja, ta det rolig og bruke kjempe lang tid, så det har jeg tid til i dag. Men jeg tenkte at jeg skulle legge ut en liten meningsmåling på YouTube, på Instagram, fra vår YouTube, hva skal jeg si det? Jeg tenkte jeg skulle legge ut en meningsmåling på Instagram. Instagram til meg Jenny heter StineJenny_YouTube. Så hvis dere har lyst til å følge den, så gjerne gjør det. Jeg skal bruke hovedsakelig det kjære palettet med Born to Run, som jeg fikk av Jenny til jul. Da har jeg kanskje ikke vist på YouTube, jeg har kanskje bare vist det på Instagram. I hvert fall så fikk jeg Born to Run av Urban Decay.
dritfint, og jeg elsker det. Jeg bruker det nesten hver gang jeg sminker meg, eller bruker øyenskygge nå. Litt usikker på hvilken farge jeg skal bruke, så jeg tenkte at jeg skulle legge ut en meningsmåling om dere vil at jeg skal bruke litt sånn oransje toner, eller om jeg skal bruke mer lilla toner. Så da skal jeg legge ut en meningsmåling om det, og så ser vi hva dere svarer. Da har jeg lagt ut stories, og da har jeg liksom lagt ut om dere vil at jeg skal bruke oransje toner eller lilla toner. Kanskje litt vanskelig å se. Det var veldig vanskelig å se der. Ja, i hvert fall så har jeg lagt ut en story om det. Jeg tenker at jeg lar den stå helt til jeg skal sminke meg, og så ser jeg hvilken farger dere ønsker at jeg skal bruke. Ja, så jeg synes det er litt gøy å kunne inkludere Instagram litt også, og liksom la dere få være med og bestemme litt i vloggen og sånne ting. Så da tenkte jeg at dette var en litt morsom måte å gjøre det på. Så ja, da ser vi hvordan lukten blir. Nå så har jeg egentlig bare drivet med litt sånn forskjellig her hjemme, og ja, jeg skal etter hvert dusje og begynne å sminke meg sånn smått etter hvert også. Som jeg har sagt før, så synes jeg også er veldig, som sagt, det er veldig gøy å bruke lang tid på sminka, og ja. Så klokka er bare 3:10, så jeg har egentlig veldig, veldig god tid. Jeg må lage middag til Jenny kommer hjem også, men det er ikke før sånn rundt 6, kanskje. Så ja, så jeg håper du synes det er gøy å følge med oss i dag, og så prates vi senere. Da har jeg begynt å sminke meg. Jeg har tatt på litt hudsminke og litt bryn og sånne ting. Og så tenkte jeg at før jeg tar på mer i ansiktet, så skal jeg ta på øyenskygge. Så da skal vi da se hva dere har stemt. Skal vi se om dere vil at jeg skal lage en... Det har jeg kanskje ikke sagt, men jeg tok... en liten sånn måling på om dere ville at jeg skulle bruke oransje toner eller lilla toner. Så skal vi se hva dere har stemt. Skal vi se. Ja. Det ble 58. Jeg vet ikke om dere kan se. Det er veldig, veldig vanskelig å få fokus. Men det er i hvert fall 58% som har stemt oransje toner framfor lilla toner. Så da blir det oransje toner. Så da skal jeg begynne å... Jeg er ikke sikker at jeg viser dere hele liksom, looken mens jeg driver på, men jeg kan eventuelt vise dere hvertfall resultatet etterpå. Men jeg kan først bare fort vise dere liksom, hvilke toner jeg skal bruke. Jeg stemte jo på oransje, så da kommer jeg til å gå inn en del med den. Den ser veldig lyst ut på kamera, men den er liksom litt mørkere i virkeligheten. Og så kommer jeg til å bruke de tonene her ganske mye. Jeg er litt usikker på om jeg skal bruke... Jeg må bruke en annen på lokket. Ja, jeg får se litt hvem som... Eller om jeg skal bruke den veldig oransje der. Jeg får se, men i hvert fall så blir det liksom de tonene her, og litt her borte, og så litt sånn brunt i ytterkant av øyet og litt sånn. Så, da begynner jeg. Jeg starter jo alltid med en veldig sånn nøytral farge, for å liksom legge på hele lokket. Jeg har også brukt concealer for, bruker alltid... Jeg har også øyenskyggebase, men jeg har også bare brukt det siste en del concealer, bare til å legge... Fordi da synes jeg, for det første så sitter øyenskyggen mye bedre, jeg synes den holder seg bedre. Og for det andre, så legger det seg mye finere. Altså hvis man er, det sier jo litt seg selv, at hvis man er helt tørr, eller man er helt på en måte våt på lokket, så vil øyenskyggen ikke legge sånn fint, det vil legge seg striper, veldig sånn markerte overganger, og det vil vi jo ikke ha, vi vil jo ha... blendet fine overganger, og derfor så liker jeg å preppe øyelokka, fordi da legger skyggen seg mye, mye finere og glattere på lokket, enn det gjør hvis jeg ikke gjør det. Så jeg liker alltid å gjøre det. Før jeg liksom begynner med noe sånn spesiell farge da. Men jeg tror rett og slett bare jeg legger looken, og så kan jeg heller vise dere når jeg er ferdig. Da, vet du, har jeg fått meg litt vipper og egentlig generelt hele sminka. Nå følte jeg meg litt... Ja, nå er jeg fokus, tror jeg. Det er litt vanskelig å vise, egentlig. Skal om dere kommer til å se det så veldig spesielt bra.
Og som sagt så ser det også litt annerledes ut på kamera enn det gjør i virkeligheten. På kamera så blir alt veldig forsterket blant annet. Så det ser liksom mye mer voldsomt ut enn det det er. Men ja, jeg ble egentlig ganske fornøyd. Håper dere kan se noe. Jeg har også på meg, ja, de var egentlig ganske voldsomme faktisk. De er fra Makeup Mecca i Unique. Dere vet ikke om dere husker, men for en del vlogger siden så kjøpte jeg meg litt pupper fra Makeup Mecca. Og de her har jeg ikke prøvd før, og de var, ja, relativt voldsomme. Men, jeg har ikke brukt det denne uka her. Jeg har ikke brukt noen mascara, ingen vipper, ingenting. Så det kan også være bare for at det er litt uvant. Og det er også litt gøy å liksom fikse seg litt ekstra til fest. Så jeg tror jeg bare beholder de på. Men nå skal jeg i hvert fall fikse håret litt. Og så skal jeg etter hvert finne klær. Og så kommer jeg igjen hjem snart. Jeg må begynne å lage litt mat også. Så yes, får vi se hvordan den kvelden her blir. Rett og slett. Det blir gøy med bursdag i hvert fall. Da har jeg fått ordnet håret ditt også. Jeg vet ikke helt om jeg skal ha det sånn. Ja, jeg får se i hvert fall. Men så skal jeg finne litt klær. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gå med. Åh, det er alltid så vanskelig. Men ja, jeg finner nok et eller annet fint å gå med. Så se på. Så nå kommer jeg igjen snart. Jeg har begynt å lage mat. Lager bare litt kylling nuggets og skal lage ris. Så det blir litt sånn enkelt, men ja. Må få seg litt i hvert fall før man skal begynne å drikke. Så ja, nå må jeg gå og finne meg klær. Ja, nå er Jenny kommet hjem fra jobb. Litt sliten siden det har vært en slitsom dag. Men det skal vi gjøre noe med. Ja, veldig spennende på hva slags klær siden jeg har holdt til meg. Ja, det blir spennende å se. Ja. Og så lurer jeg på ting. Har du savnet den her? Herregud, ja, hvor fant du den? Den lå i toalettmappen min, fordi jeg har jo de her, vet du. Så jeg trodde det hadde vært min. Herregud, det er favorittøydene mine. Nå skal jeg komme i kveld. Men jeg fant bare en, da. Men jeg har den andre. Ja, du har det. Det var bra. Ja. Herregud, jeg trodde jeg hadde surret meg. Ja, for jeg tror kanskje jeg trodde at det var min, eller jeg vet egentlig ikke hvordan den havnet oppi der. Nei. Men så lå det bare en der, og så så litt på den i sted, så bare, den der er ikke min. Så er det jo din. Endelig, jeg kjøpte meg de her i går. Men de er ikke så store som den. Nei. Det er litt forskjell. Åh, det var digg. Takk Gud for det. Da skal Jenny se hva jeg har valgt. Skal vi se om hun liker noe av det jeg har valgt, da. Er du klar? Ja, litt. Skal vi filme her? Kan du komme inn? Det her ser morsomt ut. Vet ikke om det er positivt eller det. Med smykke og greier, dedikert, altså. Ja, jeg tenkte sånn der, du kan jo liksom velge litt, men jeg tenkte litt sånn gull der, kanskje sølv der, og her er litt mer sånn. Og så ble jeg plutselig litt usikker på bukse. Men jeg har vært snill, da. Jeg har ikke tatt noe skjørter i kjole. Bare bukse. Nå er jeg liksom velge nå. Neida, det var ikke det. Får vi se etterpå om hun velger noe av det? Ikke velger jeg, det kan dere se etterpå. Spennende! Ja, da har vi begynt å bli klare. Det er litt highlighter på kroppen. Sånn. Da ble det den bodyen her, fra Big Bok. Og så en svart bukse. Det ble Adriana-bukse, så det ble ikke en av de jeg tatt fra, men jeg letet så fælt i den bukseskuffen henne, for hun har så mye bukser. Men det ble Adriana-bukse. Ja. Så da finner du valgt et par bukser som ikke passer, så da måtte vi finne en annen bukse. Men Stina har bestemt også smykkene som jeg har på meg. Så det her blir bra, burde egentlig det Stina egentlig fikse klærne mine hver dag. Det skal bli sånn fast. Så slipper jeg å tenke på det, for det er egentlig veldig behagelig. For hvor lang tid bruker jeg på å finne hva jeg skal ha på meg før vi skal ut? Det er i hvert fall 30 pluss. Ja. Så nå gikk tiden litt raskere. Ja, så nå skal vi egentlig bare Jenny skal bare fikse håret litt, og fikse siste, og så er vi egentlig klare til å gå ned i bursdag. Så det blir hyggelig. Ja. Og skal gjøre med håret mitt da, bare sånn. Ja. Ja. Enkelt og greit. Gider ikke å gjøre mer med det. Så sånn ser vi altså ut i dag.
Vi tenker at vi egentlig avslutter vloggen her. Det kan hende at vi tar med noen klipp fra bursdagen, men vi kan ikke love noe, siden det liksom, ja, det er Anita sin kveld, og det er ikke alltid at alle har lyst til å bli filmet. Så vi tenker bare at vi bare avslutter den her, sånn at vi har gjort det. Vi håper hvertfall at dere har likt vloggen. Gjerne lik den. Abonner på kanalen vår. Og så blir vi veldig, veldig glad hvis du legger inn en kommentar i kommentarfeltet. Ja. Ses i neste video! Ha!